Norske kunsthåndverkeres temautstilling 2021 har tittelen Skog og et samarbeid mellom kunstfestivalen Greenlight District, Norske kunsthåndverkere Sør-Norge, Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall. Buset i kanten av en utmark med lauvskog og myrer kjenner jeg meg privilegert. På samme tid visste om å være en del av sivilisasjon og kultur, som på mange vis er løsriven fra naturen, er ei kjelde til uro. Det blir som ei usynlig grense mellom menneske og natur. Hva gjensvar kan en vente å få når en ser på seg som herre og alle tings mål i denne verden? I utstillinga vises et korpusarbeid i stål med innlagt sølv. Et stort tall tynne sølvtråder er møysommelig hamra inn i utmeisla spor i stålet. Som ei gjentaking er rituell handling. Jeg let noe av det blanke bli tilslørt med rust, der er sterke energier og drifter i det òg. Men ikke alt skal ruste. Noe blankt skal være att og skine. Kanskje som lys i blafrande lauvverk. Ei livskjensle. En meditativ vandring uttrykt i materialet. «297 kunstnere og kunstgrupper søkte deltakelse på utstillingen, noe som viser relevansen og aktualiteten i temaet skog. De 33 kunstnerne som ble antatt, viser hvilken bredde dagens kunsthåndverk utgjør, både i valg av materialer, tekniske ferdigheter og kunstnerisk uttrykk. Norske kunsthåndverkeres temautstilling er et viktig ledd i organisasjonens formidlingsstrategi, og har som mål å vekke interesse for kunsthåndverk i alle deler av landet, samt være til inspirasjon regionalt, nasjonalt og internasjonalt. Utstillingen vises i Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall fra 17. september til 31. oktober.